Yo sé, Martín. Nå har jeg endelig fått nok på buret. Kampen roer seg ned. Jeg skjønner ikke hvorfor du ikke gjør det på kanin. Det har vært fra skatten. Love and you is easy cause you're beautiful. Making love with you is all I wanna do. Love and you is more than just a dream. Nei, ikke gå bort til den hvite, da. Mat! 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 Se, mat. Nå tar jeg maten din. Nå tar jeg den. Åh, du ødelagde. Dere ødelagde enkelt ikke mer.